medan Jakob gonger upp, så skal det bare lyse at i andre kveld kvinnemøte klokken 8, og møte vi etter mye kveld klokken 8, om god vil og liv. Ja, god dag igjen, sånn. Jeg vil også med det mer et evne enn et det skriftsted, eller tekst ur skriftene. Og til innenfor det her, eller jeg husker om dette året så løs, hva tøtning hever min egne personer i livet min. Husker jeg om bare i gjerande stenen, og om det antall arbeid man røy, eller verk. Hvordan er dette avvirkan av rås og røys, som vi alltid møter? Min egne personer, hvordan han fytler, hvordan avvirka det. Husker om han, som vi kallar det, han påstår og søgna, vant det virkjenning og viring fra mennesken for det som vi gjør det. At det hever rås fra mennesken som har tøtning for meg. Hvordan nok min egne personer fytler, jeg vil nok å si her som vi kjente. Og henne så inne, da det kommer til røys, så kan man spørre, hvordan lagt vil jeg avvirkaver, ganske fornærmaver, av kritikk, negativen, eller at onker sier et eller annet med meg, som ikke damer, ganske stinkende for meg. Jeg tykker vi at for meg selv, hvordan lagt jeg vil avvirke av hessen tingene kanskje et symptom, eller tekjene på hvordan store min egne personer løyve min. Som jeg husker om dette, og hva man kan gjøre ved her, så kom Jesus her i Matteus 16, 24 og 25 til min. Matteus 16, 24 og 25, da sier Jesus, da sier Jesus vi lærersvenner sønner, vil onker komme at han av mer, må han avnokta seg sjølvan, og takke opp krossen og fylltja mer. Så han som vil bjerga løyven skal missa det, men han som misser løyv så ut for mina skuld, skal finna det. Så også om det første, det en trade for å kunne fylla Jesus etter, til å avnokta seg sjølvan. Hva merker det? Dette året avnoktan er tyddelsen av at man glemmer seg sjølvan. At man ser bort fra seg sjølvan og sin egne avhåmal. At det min egen personer som ikke skal være her. Så om jeg ikke at vi lærer sånn Jesus og fyllt til hånden, så må jeg eisende velge at min egne personer, min egne ego, ikke skal få prioritet. Og hit, det neste som man sier, at jeg opp krossen, det innebærer eisen dette, at dodja for seg selv, sin egne avhåndmalen, og ta på seg den kostnad, som det innebærer at fyllt Jesus etter. Og jeg tykker at denne her kostnaden som det kostar, selv om man bygger førjen, så har det eisen kostnad. Og det klarer seg bedre han, åtta han, og avnåtta selv. Og så sier han, legger han etter tre, at det er han som vil bjerga løyven. Og da tykker han mener vi at han som fokuserer hele løyven på seg selv, på seg egna løyv, hvordan løyvbjerg som og hvordan best nøy min egna avhamalen. Den personen han skal missa til
alltså löve, det är verkliga löve. Och det är verkliga virne. Är vi virne. Men han som missar lösut för mina skuld, säger Jesus, han ska finna det är verkliga löve. Så det är missar lösut, han sammanvisar här att jag är nog med självan. Det är det som jag och min avhamal. Som sagt så huxar man det här att det är nog det självan till bägge alltande ett nej och bägge att det gånger vi kan man säga och ta det gånger motor. Huxar om två dömer i apostlasönen samband med det är att det gånger vi och kan man säga. Arne kom till att döma så också om stinchner. Vad är man kan säga vanten vi att min person och fyll för någon löve och så kommer virkänning från människan och rås från människan. Vad är vantan vi står i löve kommer? Jag tycker för det första att det så alltid till att jag får halta mer om mig självan. Eller jag alltid är något mer än jag är. Som gör att det kan föra virka egnar styrst. Det kommer fokus på de föreläggar som jag alltid har. Det kommer fokus på de avrik som jag alltid har gjort eller rytla gjort. Så det är en stoltleid som kommer in. Hvis det er en mykleid er en treit. Og fyra styrken skal være fra gode. Så kan det føre eisen til kappikar ho. Eisen mittelen tryggvande kan det. Det kan føre til samanbering med ånder. Så det blir heldig til en til verda som det burde være, at det er en samfunnagshånd som grattar kornøren. Og det verste som gjør at gjør i einleika. Så det er så tver hendingane som lydjas oss inter i apostlasøvnet. Det første er i apostlasøvnet tro i. Her er det Peter og Johannes som fer ned i tempelet om bønartimman. Her sitter han med over som har lämmet nu i Maolöve. Han sitter i tempeldittnar här. Det här kan han be om almose. Da Peter Johannes kom forbi, så gjør han eisen til han vender seg til der og ber om almose. Men så sier Peter dette, kjent i årene, silver og gull ei ikke, men det som er heve, djeve er det her. I navnet Jesu Krist, Nazareans, reiste og gakk. Og han tog i hånden og han rett han opp. Nå som er han får ganga om og lov på seg ute og løypa og glæver er han til han ble grøtter. Men samstund som gjør det, så heldur han seg at træt Petri og teimen. Og så stendte det at folk ikke streima i offer saman om teir. Så det grøyen som var fram fram, og folk ikke streima i om apostlaner. Og apostlanen 12-13 sier dette, så gjør sjånene til Petri, at han var litt oppe og prøy seg for det som hender. Jeg stender at Petri sa dette, sier han ved folket, til menn av Israel, hvor undrast tid av dette? Hvor stedet tid av okkon, en som vidt av okker egna måtte eller godsåtta, hadde gjørst at han fær gynnskje. God Abrahams, Isaks og Jakobs, god fetter okkara, hever givet tænare synen Jesus dård, og så framveis. Han får av beina av fyre Peter at teka måter virkjennisjen og heiren og peika beina veien av Kristus. I settna døme i Apostlasønne 14, her er Paulus og Barnabas som er kommet til Lystra. Her sitter eisne med over som er lemmen og Maoløve. Paulus stikker hånden og røser han opp, og han snir med over han sprakk opp og fra ganka. Og folk i kapitel 14, vers 13, stender at folk sa det, som Paulus har gjort, lyttet til å brødsyna og røpte av lykkavånskene
Godan vår mennesken lykker kom nyer til okkara. Det kallar jo Barnabas Saus, og Paulus kallar det Hermes, av at han var 40 år. Presteren og Saustempelen, som utanfor byen var, kom at porsten vid tarven og kransen at lei offra saman folkene. Og så sender dette. Men da apostlene Barnabas og Paulus hørte dette, skrattet tar klædesøyne, lopi inn med folket og røpte og søtte. Tid menn, hva det til gjerra? Eisne vitir menneskje, og det så man kåren som tid. Og vi kunne gjøre tikkene evangeliet at de skulle vende til bort fra som tar med goden til en livande god. Efter det her var øyelig forsiktig vi ikke tega heiren, men peika jeg herran og førte fram evangeliet. Så også om det her at jeg nokta seg selv var en tørvna tog i samband vi tatt det motgångt. Hvordan reagerer jeg da jeg til dømes for nye gjørter? Mange kritiserer meg ganske fremmefyr i andre mennesker, eller får en stinkende vimersing som særer meg. Det er særlig ringt ofte til noen nærmeste, om det er noen familie, eller noen andre familie, noen som går opp til. Her husker jeg i første leie, om en ta hever evnakta seg sjálvan, hva er det men ekne personen ikke får plass av løyvene, så er det anken sjálvur er blevet sarter. Og det som vi sendast det er, det er anken færre ui, men ekne personen er vekk. Jeg tykker at det er vidt at det er sterk på enda måten, og ikke avvirslig, ikke akkur ekne personer, ikke slett fra med. Hinveien om en ekne personer fyttel nok, og vi tar ikke med selv an øyla, har tydelig. Så er det latt å bli sarter, mot eko blir sart. Og det kan eisne føre til at akkur verre at en basker råd kommer inn som kan vekse opp. Vi får akkur illt, en illvilja mot personer som er sart med. Og vi gir ikke opp, det utvikler seg. Og når baska råten, det som hender, det kan være til at mot forhold, eller mot samfunnet ved en bror eller syster, blir bråte eller skatt. Og det kan komme, man kan si, enda en løgnlig osemja eller illvilje og i min hjärta mot den øyne personen. Han blir ikke ganger vid det alltid. Jeg vet så. Det er min personer, ekne personer fyller for noe. Jeg blir bare 12-15 av noen måtresen som sier så ikke til at anken viker fra nøye gods, at anken bask råd vekser opp og gjør skia, og mange vil ha dolka av henne. Så til at et eller annet kommer inn i mitt hjärsta, en bask råd, som slipper vekse opp, det avverker ikke bare meg og mitt løy, og alt det rundt om meg. Nok kunne få skia av tøy og være dolka av tøy. Det kan være at jeg begynner ved at tåsa med noen annan person om det som hæsen er gjort mot meg. Den overratt vi er li og hvordan sært jeg var. Langt her begynner skajene breia seg ut til andre mennesker. Kanskje de som jeg tåser vi eisne få en illvilja mot disse personene som jeg har gjort utan vi. Det er jo baktale som eisne er motor åregods. Som også vet at tomater som man kan reagere på at det var sært, at det finnes noen annan at tåser om det. Så det er akkurat det som Jesus avgjør en motor i Matteus 5, 3-24. Han sier om det her tog kommer i ho, tar det best fram gav og tog inn altare, at bror tog inn over okre motor det her, eller at det var okre motor hånden, kan man sige. Leta gav og tog inn litt her framfor i altare, og vi er først samt over bror tog inn. Kom så og ber fram gav og tog inn.
Vi skal heva det som ikke akkurat kommer inn i mitt liv, som brøyter mitt samfunn av en bror eller syster. Så det er første prioriteter å få til rettelig etter. Og det ringt ikke mer å få til rettelig etter hvis min egen person er fyttel nok. Det han vil ikke gjøre seg. Men om jeg har æven nok av meg selv, om min person ikke tøtning, så blir til å få det rettelig. Så min egen person er ikke tøtning av meg. Et annet som jeg husker som er avskar til er at hvis jeg har et eller annet løgnlig avsemmig ved en annen person, så kan det eisne avskar hvordan jeg bruker orsken mine. Jeg nøyde mer orske på at hukse om det skia som jeg finner ikke, enn at virka for Herren. Slik så blir fytla hjertet mot, og det blir drena meg for orske og dyrve for Kristus. Jeg husker om det som kanskje ångte i hent til ångren. Det er at det er ikke samband med avvirkende over andre mennesker. At hvis man vil til dem sarter inn i lekne sankomme, og man velger å føre ur sankomme. Man bryter samfunnet ved det tykkvande. Så det er ikke bare avvirkende av tuttløyv, men det er avvirkende til ekne familie og til en omgangskrets. Og kanskje det er så gale at enda at under bøten ikke fortsetter å komme samkomne. Det er to hovedtidet enn jeg avkjør. Og hvor er det særlig også ofte at det er kanskje at men ekne personer er så viktige. Det er det Jesus sier til at hun er nok til det selv. I Apostlasøene etter kapittel 4-5 så ikke jeg dømer om hvordan de første lærersveinene av apostlene, hvordan de reagerer i at det ble for motgångt. I kapittel 4, her er det Peter Johannes som er på motgång av til å predika Kristus. Det var å sette faster og høtter strenglige. Nå, det som gjør dette var ikke kristner, men det var der egna folk. Av jötaner, så det har ikke kjent noe at han måtte ser vel. Så det har livet som vitt av Aren. Tette på hatt der. Det var høtter, sett faster og høtter strenglige. Men så ser man her på en hukkboren til lærersvennen apostelen, vers 19, kapittel 4. Her sier Peter og Johannes såleis, døme sjølver om til rett for gode og loja tikkun mer enn god. Her kommer en prioritering fram i løven til som er årsak av der avnoktene av seg selv. Og hva gjør det etterfølgende? Hvis det er for hukse med seg selv, og sin egne trygglega, og sin egne ahamal, så fer det i bøn til god. Og alle så høttene der som finnes ikke, så det er for at brokker seg opp om det, og baktale om det, og spiller det ut. Det går det opp til god. Og stedet for at alt er vekk, og så er det sånne forfølgelsene, så både det er mer dyrve til å tale vår Guds åttaleser. Og i kapittel 5, da det samme henter, men her er det avgangeren større, det var enda hovflangter. Da sier jeg der, da det fer ut at for ranen nærbeint, dette var enda hovflangter, at enda at jeg får borste fra ranen, gleder om at jeg var helt nødverter, jeg var vannverdig for navnseskuld. Det virker som disse menner, disse folk, det var ikke sært om sin egna person. Det er egna personer fylte ikke nok. Dette er slik som fylte boven Jesus om at jeg nokta til sjølvan. Det skal forenda og takka synder sammen om ganske. Jeg tankar i samband med det her, men egna person, hvordan nok han fytler om en løyve. Om en egna personer, mitt
vi prioriterar min liv så tropult att vara lärarsvänner Jesus är. Det blir inte tillvärligt att fylja Jesus. Bikänning rås gör att jag får halta att det är några avslag av mig själv att det går väl. Som sagt, stolthet kommer in och jag gör minne nöjdligare, ganska systemt och brukligare till Herren. Så istället för att jag nöjda mig själv, så lyfter jag mig själv upp. Och i samband med det motgångt, tar jag över ganska nygörder, eller spilter ut, eller särter. Da kan det standa motor, om en egen person i hasäten, så klarar jag standa motor, jag blir sårbar i för de alloppen som är det. Jag blir lättare för närmare och särter. Så det som samma Jesus ska till är att jag avnakar mig självan. Det är att jag är av mig självan, glömmer mig självan. Välja att ta krossen upp och följa Jesus. Så vi är inte så sårbara. Jag också om sist, bara läsa ett par vers ur första Petrusbrevet. Kapitel 2, vers 19-23. Det är om den sättna parten till om det går löj orätt och går skärt. Första Petrusbrevet 2, 19-23. Det finner nøye om anker, bonden til god i samvetskesøyne, tålen i sorgen, ta at han løyer avratt. Kvært rås tøy om tid tålen ta et i slin for sin tikkere, men tid tålen ta et til gjerre gåa og ta løy ilt. Ta finner nøye tja gode. Så ta var tid kattla til, og Kristus lei jo eisne fyrir tikkun, og lette ikon fyrdømme etter, så de skulle fylgje etter fotasporen hansara, som gjør det ikke synd, og i hvers munn held ikke var funnet svig, som hoa ikke etter måte ta han var hoa over, høtt ikke ta han lei, men gav det opp til hansara, som dømer i rattvise. Så enda i bøn. Herre färger komma till den och säga tack för det så. Låt jag kunna vara samman och mortot och hugsa om det som kan titta fram herre och avbjöring eller några vägläggar i livakra herre kvar. Och det alltid har tendens till att ta och räkna person sätta han högst lön herre kvar. Och kontörvar te och törvar att budgeten ny fyrt här och en budgeten fyrt här. Och det var att, som du säger själv, att jag nog du själv. Så mest är att det inte fokus på själv. Men att det som du inser vill leva och här. Det är fokus på andra människor och tjänsterna som du är givet och här. Jag ber om här att du må hjälpa oss att lätta att jag nog du själv här och med halda och när till tøyen, så du slipper göra verktygt, hjärtan och herre. Jag ber om herre, jag siktar någon enstaka som är i morgon och utle alla familjer som är på här, herre, och han som lyr av i strömmisen, herre. Jag ber om sidar tack i Jesu namn. Amen. Tack för Jakob och tack för i morgon, eller i dag. Ikke at jeg kan øtlen en gavan dag og kommende vike. Klokkan 12 vil vi møte om halvandet timme. Til er velkommen, men til for ta komma barnefamilie blir bøttene. Men Arne vi færre synes jeg vet samband underfullt glede i fylle med. Var det 840? 840.